landsmøte. Det er fire helsetopper i Norge som tar beslutninger om liv og død bak lukka dører. De avgjør om nye legemidler og nytt utstyr skal tas i bruk på landets sykehus. Direktørene i landets helseforetak tar alle avgjørelser i beslutningsforum. Det gjør de uten offentlighetens innsyn i saksgang, uten at fagmiljøet er med i beslutningsgrunnlaget, uten klagerett for pasientene. Avgjørelsen er endelig og eneveldig. De bestemmer om kreftlegemidler er kostnadseffektive nok, uansett hva fagmiljøet sier. De setter aldersgrense på et legemiddel, selv om Stortinget har vedtatt at de ikke kan gjøre det. De bestemmer å trenere vedtak når folk har knapt tid igjen å leve. Beslutningsforum tar beslutninger om liv og død, men ingen ansvarliggjøres gjennom demokratiske prosesser. Kjære landsmøte, jeg sier ikke at norske politikere skal oppføre seg som leger og begynne å dele ut medisiner, med et hederlig unntak av vår egen Kjersti Toppe. Men prioritering er politikk om liv og død. Hvordan vi prioriterer sier noe om hvilke verdier som ligger til grunn i vår offentlige helsetjeneste. Når noens livreddende behandling prioriteres ned, så må vi forstå det. Vi må oppleve det som legitimt. Vi må forstå hva som ligger bak det, og vi må vite at spillereglene følges. Med et så lukket system som nå, så kan vi ikke ettergå om spillereglene følges. Debattene om prioritering er flyttet bak lukka dører i Helsedirektoratet. Det er i strid med åpenheten som har preget disse spørsmålene tidligere. Det er i strid med våre demokratiske verdier. Senterpartiet har alltid vært forkjemper for åpenhet i maktorgan. Det er vi som kjempet frem offentlighetsloven. Det er vi som er den reelle opposisjonen til en regjering som vil flytte avgjørelser bak lukka dører. Regjeringen kan ikke fortsette med dette og skylde på at det bare må være sånn. Det er et politisk valg. Vi må kreve åpenhet om legemiddelpriser, åpenhet om saksgang og åpenhet rundt krevende prioriteringer. Folks liv skal ikke avhenge av fire mennesker med enevelde.